I intervjuet med Klassekampen sier Hylland-Eriksen blant annet: «Ditt liv preger deg dessuten som forsker, og noen av oss ønsker uten tvil å påvirke samfunnet. Det går nok an å si at Kølkom i det store og hele slår nærmere kronprinsen og Johan Gahr Støre med hensyn til virkelighetsforståelse enn for eksempel Siv Jensen. Men vi har ikke drevet med aksjonsforskning, selv om det sikkert noen som tror det.» Sitat slutt. Jeg har omtalt annerledes at jeg ikke synes det i og for seg er noe galt å drive aksjonsforskning, hvis det fremgår rimelig klart at det det en gjør. Det høres imidlertid ut som Hylland-Eriksen finner nødvendig å distansere seg fra aksjonsforskningsstempelet, sannsynligvis fordi han ønsker at hans forskningsresultater skal fremstå som sanne og uangripelige, og at hans analyser av hvordan verden er og fungerer, er objektive. Realiteten er at det vanskelig, for ikke å si umulig, å foreta samfunnsmessige analyser uten en eller annen politisk ideologisk basis. Men analysene kan åpenbart være sterkere eller svakere begrunnet i egen ideologisk overbevisning. I så måte bør Moll Hylland-Eriksen plasseres i den kulturrelativistiske tradisjonen, hvilket hans analyser og slutninger er preget av. Og i så måte trekker han etter min mening mange gale og problematiske konklusjoner, som blant annet er mer integreringshemmende enn integreringsfremmende når det gjelder kjernekulturell innvandring.